Du lever en løgn og innser det ikke engang, fordi alt du tror du vet om deg selv, dine verdier, dine overbevisninger og dine valg sannsynligvis er en forvirrende blanding av meninger du har absorbert fra foreldre, skole, media, venner og norsk kultur uten noen gang virkelig å undersøke om disse ideene gir mening eller om de faktisk er dine. Sokrates fra Aten, mannen som aldri skrev et eneste ord, men ble den mest innflytelsesrike filosofen i den vestlige sivilisasjonen, mannen som ble henrettet av den atenske staten for å stille for mange spørsmål, mannen som erklærte at det uprøvde livet ikke er verdt å leve, utviklet en spørremetode så kraftig og forstyrrende at den kan fullstendig ødelegge dine komfortable illusjoner om hvem du er og hva du tror på, men ved å gjøre det kan den også frigjøre deg til å leve med mye mer autentisitet, integritet og visdom enn du noen gang har forestilt deg som mulig. Den brutale sannheten som Sokrates oppdaget og demonstrerte gjennom sitt eget liv frem til sin død er at de fleste mennesker lever på autopilot, gjentar meninger de aldri har undersøkt, følger verdier de aldri har stilt spørsmål ved, tar valg basert på antakelser de aldri har testet, og kaller dette tenkning når det i virkeligheten bare er sosial konditionering forkledd som personlig overbevisning. Og hvis du virkelig anvender den sokratiske metoden på ditt eget liv her i det moderne Norge, vil du oppdage at mye av det du er sikker på at du vet, faktisk vet du absolutt ingenting om. Og denne sjokkerende og ydmykende oppdagelsen er paradoksalt nok det første nødvendige skrittet for å utvikle genuin visdom i stedet for bare å akkumulere uprøvde meninger. Vær absolutt oppmerksom, fordi det jeg kommer til å avsløre i løpet av de neste minuttene vil riste grunnlaget for hvordan du tenker, hvordan du tar beslutninger og hvordan du lever, og hvis du virkelig forstår og anvender den sokratiske metoden, vil du aldri lenger kunne gå tilbake til den komfortable ubevisstheten av bare å akseptere det du blir fortalt uten grundig spørsmål. Sokrates ble født i Aten rundt 470 før Kristus, sønn av en billedhugger og en jordmor, og levde i den mest strålende perioden av det atenske demokratiet da bystaten var det intellektuelle og kulturelle sentrum av den greske verden. Han kjempet tappert som håplet i flere slag under den peloponnesiske krigen, og viste ekstraordinært fysisk mot og motstandskraft mot vanskeligheter, men det var som filosof at han virkelig etterlot sitt utslettelige merke på menneskehistorien. Det som gjør Sokrates absolutt unik og fascinerende er at han aldri etablerte en formell skole, aldri skrev noen filosofisk tekst, aldri tok betalt for sin undervisning og aldri hevdet å ha kunnskap eller visdom å formidle til andre. I stedet tilbrakte han sine dager på de offentlige plassene, i gymmene, på markedene og ved symposiene i Aten, og engasjerte alle han møtte i intense filosofiske samtaler hvor han stilte tilsynelatende enkle spørsmål som raskt avslørte at personen ikke virkelig forstod det de trodde de forstod. Den sokratiske metoden, også kalt elenkos eller gjendrivelse, fungerte gjennom systematisk spørsmål som avdekket motsetninger og inkonsekvenser i folks tenkning. Sokrates ville typisk begynne med å spørre noen som hevdet å ha kunnskap om et viktig konsept som rettferdighet, mot, fromhet, vennskap eller dyd om å definere dette konseptet. Personen ville tilby en definisjon som virket åpenbar og fornuftig, og deretter ville Sokrates begynne å stille spørsmål som viste at definisjonen var utilstrekkelig fordi den førte til absurde konklusjoner eller motsatte andre ting personen trodde på. Etter flere runder av denne prosessen ville personen uunngåelig komme til en tilstand av apori eller blindgate, hvor de innså at de ikke kunne forsvare sin opprinnelige posisjon, men heller ikke visste hvilken alternativ posisjon de skulle adoptere. Denne tilstanden av bevisst forvirring var nettopp Sokrates' mål, fordi han mente at å erkjenne sin egen uvitenhet var det første essensielle skrittet for noen virkelig filosofisk fremgang. Som han berømt erklærte, var han visere enn andre ikke fordi han visste mer, men fordi han i det minste visste at han ikke visste, mens andre trodde de visste når de i virkeligheten ikke visste. For moderne nordmenn som vokser opp i et av veiens mest avanserte utdanningssystemer, med ubegrenset tilgang til informasjon gjennom internett, som lever i et samfunn som verdsetter utdanning og ekspertise, er Sokrates' påstand om at du sannsynligvis ikke vet det du tror du vet dypt forstyrrende og utfordrende. Du har brukt år på skolen med å lære fakta, teorier og ferdigheter. Du leser nyheter, bøker og artikler regelmessig.
Du har dannet meninger om politikk, etikk, samfunn og liv. Hvordan kunne det være at du ikke virkelig vet disse tingene? Sokrates ville gjøre et avgjørende skille mellom å ha meninger eller overbevisninger og å ha genuin kunnskap. Mening er ganske enkelt å akseptere noe som sant uten virkelig å forstå hvorfor det er sant, eller være i stand til å forsvare det mot grundig spørsmål. Genuin kunnskap krever ikke bare å tro på noe, men å forstå grunnene til at det er sant, være i stand til å forklare det tydelig til andre og forsvare det mot intelligente innvendinger. De fleste mennesker, inkludert utdannede og intelligente nordmenn, har mange meninger, men svært lite genuin kunnskap når det måles etter denne krevende standarden. La meg demonstrere den sokratiske metoden anvendt på en verdi som praktisk talt alle nordmenn hevder å verdsette dypt: likhet. Hvis jeg spurte deg om du tror på likhet, ville du nesten helt sikkert si ja uten nøling, fordi likhet er en grunnleggende verdi i norsk kultur som er dypt forankret i janteloven og den sosialdemokratiske tradisjonen. Men nå skal vi anvende sokratisk spørsmål. Hva mener du egentlig med likhet? Likhet i muligheter eller likhet i resultat? Hvis likhet i muligheter, hvordan forklarer du det faktum at barn født i velstående familier i Oslo har enormt forskjellige muligheter fra barn født i fattige familier i avsidesliggende landlige områder, og er du villig til å gjøre det som ville være nødvendig for virkelig å utjevne disse mulighetene, som å fjerne barn fullstendig fra sine familier ved fødselen og oppdra dem i identiske miljøer kontrollert av staten? Hvis likhet i resultat, mener du virkelig at alle skal ha nøyaktig det samme uavhengig av deres valg, innsats eller bidrag, og er du forberedt på å akseptere den enorme tvangen og sosiale kontrollen som ville være nødvendig for å påtvinge dette? Tror du på likhet mellom alle mennesker globalt eller bare mellom nordmenn? Og hvis bare mellom nordmenn, hvorfor fortjener nordmenn likhet, men folk i fattige land ikke? Er ikke dette ganske enkelt vilkårlig fødselsprivilegium? Ser du hvordan selv et tilsynelatende enkelt og åpenbart godt konsept som likhet blir ekstremt komplisert og problematisk når du virkelig prøver å tenke klart om hva det betyr og innebærer? Denne typen spørsmål kan være dypt ubehagelig og til og med plagsom, fordi det tvinger deg til å konfrontere inkonsekvenser i din egen tenkning som du foretrekker å ignorere. Mange av personene som Sokrates spurte i Aten ble rasende på ham, ikke fordi han tok feil, men nettopp fordi han hadde rett i å avsløre at de ikke forstod det de trodde de forstod. Dette er truende for egoet og identiteten, spesielt for mennesker som har bygget omdømme som eksperter eller ledere på sine felt. Sokrates la vekt på å spørre spesielt politikere, poeter, håndverkere og andre som ble ansett som vise av det atenske samfunnet, og konsekvent demonstrerte at de ikke kunne forsvare sine krav om kunnskap under grundig gransking. Han sammenlignet sin filosofiske aktivitet med sin mors arbeid som jordmor. Han plasserte ikke kunnskap i folks sinn, men hjalp dem med å føde kunnskapen som allerede var latent inne i dem gjennom prosessen med systematisk spørsmål som tvang frem klarhet i tenkningen. Anvendelsen av den sokratiske metoden på det samtidige norske livet ville være absolutt revolusjonerende hvis den ble tatt på alvor. Vurder hvor mange av dine politiske meninger du virkelig har undersøkt grundig versus bare absorbert fra din familie, venner, foretrukne media eller sosiale miljø. Hvis du identifiserer deg som venstreorientert, kan du forklare presist hvorfor venstreorientert politikk er overlegen alternativene og forsvare denne posisjonen mot de beste innvendingene fra høyresiden, eller har du bare adoptert en pakke med venstreorienterte meninger fordi det er det folk rundt deg tror på? Hvis du identifiserer deg som høyreorientert, kan du artikulere nøyaktig hvorfor konservative eller klassisk liberale prinsipper er berettiget og svare på de sterkeste argumentene fra venstresiden, eller har du bare emosjonelle reaksjoner mot visse politikker uten virkelig å forstå de underliggende spørsmålene? Sokrates ville ikke bry seg om hvilken politisk posisjon du adopterer, han ville bare bry seg om du kan forsvare den posisjonen gjennom klart rasjonelt argument eller om du bare gjentar stammeslagord. Det samme gjelder etiske og moralske spørsmål. Du sier at løgn er galt, men kan du forklare presist hvorfor det er galt på en måte som ikke fører til absurde konklusjoner? Hvis løgn alltid er galt, ville det da være galt å lyve til nazister om hvor jøder gjemmer seg under holocaust? Hvis du sier at løgn noen ganger er akseptabelt, kan du da artikulere nøyaktig når og hvorfor visse løgner er akseptable mens andre ikke er det? Og er dette prinsippet konsistent, eller rasjonaliserer du bare fra sak til sak basert på dine intuisjoner?
Tror du på universelle menneskerettigheter? Men hvor kommer disse rettighetene fra? Hvem garanterer dem? Hva gjør du når forskjellige rettigheter kommer i konflikt med hverandre? Og er du forberedt på å forsvare disse rettighetene når det å gjøre det er kostbart eller farlig versus bare å hevde dem når det er trygt og populært? Dette er ikke bare abstrakte akademiske spørsmål. Dette er akutte praktiske spørsmål som påvirker hvordan du lever, hvilke beslutninger du tar og hva slags person du blir. Sokrates hadde en urokkelig tro på kraften av fornuft og rasjonelt argument for å oppdage sannhet og veilede riktig handling. Han mente at hvis noen genuint forsto hva som er godt, ville de uunngåelig handle i samsvar med den forståelsen fordi ingen frivillig gjør det de vet er dårlig for seg selv. Denne posisjonen, kalt sokratisk intellektualisme, kan virke naiv for moderne mennesker som er meget bevisste på viljesvakhet, selvskading og gapet mellom å vite hva som er riktig og å gjøre hva som er riktig. Men Sokrates ville gjøre et skille mellom bare å tro eller tenke at noe er godt versus genuint å vite og fullstendig forstå hvorfor det er godt. Hvis du virkelig forstod dypt, ikke bare intellektuelt men i hele ditt vesen, at røyking vil drepe deg, at overdreven drikking ødelegger livet ditt, at ditt giftige forhold forgifter din lykke, ville du ikke fortsette disse atferdene. Det faktum at du fortsetter antyder at du ikke virkelig vet eller forstår fullstendig. Du har bare overfladisk tro som lett blir overvunnet av umiddelbare ønsker og rasjonaliseringer. For moderne nordmenn som navigerer et komplekst samfunn med uendelige valg og konstant, men ofte motstridende informasjon, tilbyr den sokratiske metoden et kraftig verktøy for klarhet midt i kaoset. Når du står overfor en viktig beslutning om karriere, kan du anvende sokratisk spørsmål på deg selv. Hvorfor vurderer du dette spesielle alternativet? Hva håper du å oppnå med det? Er disse målene virkelig dine, eller ble de implantet av sosiale forventninger? Hvordan vil du vite om du har lyktes? Hva er du villig til å ofre for å oppnå dette? Er dine svar konsistente med dine andre verdier og prioriteringer, eller er det motsetninger du ignorerer? Denne typen streng selvinterrogasjon er vanskelig og ubehagelig, men fører til mye bedre beslutninger enn bare å følge veien med minst motstand eller gjøre det som virker forventet av deg. Den sokratiske metoden er spesielt verdifull for å stille spørsmål ved kulturelle og sosiale normer som ofte aksepteres uten refleksjon, ganske enkelt fordi alle rundt aksepterer dem. Janteloven, denne uskrevne skandinaviske kulturkoden som understreker beskjedenhet og fraråder å skille seg ut, er den virkelig gunstig for menneskelig blomstring eller undertrykker den talent, ambisjon og fortreffelighet på skadelige måter. Hvordan vet du det? Hvilke bevis har du på en eller annen måte utover bare å gjenta det du har blitt fortalt om den? Fremmer den norske tradisjonen med konsensus og å unngå direkte konflikt, genuin sosial harmoni, eller skiver den bare uenigheter under overflaten hvor de gjærer i uuttrykt harme? Skaper den kulturelle vektleggingen av likhet og konformitet beskyttelse mot individuell arroganse, eller skaper den undertrykkende press for ikke å være annerledes? Sokrates ville ikke fortelle deg svarene på disse spørsmålene. Han ville bare insistere på at du undersøker dem grundig i stedet for bare å anta at de tradisjonelle måtene å gjøre ting på er riktige fordi de er tradisjonelle. Sokrates' personlige liv var like filosofisk som hans lære, og historiene om ham avslører noen som levde med ekstraordinær integritet og moralsk mot selv når det kostet ham alt. Han var beryktet for sitt lite attraktive fysiske utseende, og ble beskrevet som å ha flat nese, utstående øyne og fremtredende mage, og for å gå barbeint og bruke den samme enkle kåpen uavhengig av vær eller anledning. Han dyrket bevisst likegyldighet til fysisk komfort, materiell rikdom og sosiale konvensjoner for å demonstrere at disse ytre tingene ikke hadde makt over ham og at sann lykke kom fra indre dyd i stedet for ytre omstendigheter. Han var gift med Xanthippe, som hadde et rykte for å være en vanskelig og kranglete kvinne, og da han ble spurt om hvorfor han tolererte dette, skal han angivelig ha svart at hvis han kunne håndtere Xanthippe, kunne han håndtere hvem som helst, og at å leve med henne var nyttig filosofisk trening i tålmodighet og selvkontroll. Den mest berømte historien om Sokrates er selvfølgelig hans rettssak og henrettelse. I 399 før Kristus, da Sokrates var 70 år gammel, ble han anklaget av 3 atenske borgere for ugudelige og for å korrumpere ungdommen. De virkelige årsakene til rettssaken var sannsynligvis mer politiske enn filosofiske. Aten hadde nylig tapt den peloponnesiske krigen og var i en periode med politisk uro,
og Sokrates var assosiert med flere kontroversielle figurer inkludert Alkibiades og Kritios som ble sett på som forrædere. Men de formelle anklagene var at han ikke trodde på byens guder, introduserte nye guddommer og korrumperte de unge ved å lære dem å stille spørsmål ved autoritet og tradisjon. Under rettssaken nektet Sokrates å gjøre den typen emosjonell appell som var vanlig i atenske domstoler, hvor tiltalte brakte inn gråtende koner og barn for å generere sympati. I stedet ga han et filosofisk forsvar av sitt liv og argumenterte for at hans spørsmål var hellig tjeneste for gudene fordi det avslørte uvitenhet og fremmed dyd, og at han langt fra å fortjene straff fortjente å bli matet i Prytaneon på offentlig bekostning som velgjører for byen, en ære forbeholdt olympiske helter og store velgjørere. Dette ikke ydmyke forsvaret hjalp ikke hans sak, og han ble funnet skyldig med et knapt flertall. I straffefasen av rettssaken, da det var forventet at han skulle foreslå en alternativ straff til dødsstraffen som ble begjært av anklagene, foreslo Sokrates først spøkefullt at han burde få gratis måltider, deretter tilbød han å betale en liten bot som var fornærmende lav, og først etter press fra venner tilbød han et mer betydelig beløp, men fortsatt nektet fullstendig å anerkjenne at han hadde gjort noe galt. Juryen stemte for dødsstraff med en enda større margin denne gangen, tydeligvis fornærmet av hans mangel på anger. Sokrates ble dømt til å dø ved å drikke sikuta, en gift som forårsaker gradvis lammelse og eventuell kvelning. Han tilbrakte sine siste dager i fengselet og snakket rolig med venner om filosofi, spesielt om sjelens udødelighet, og da tiden kom for å drikke giften, gjorde han det uten nøling eller synlig følelse, og tilbrakte sine siste timer med å trøste sine gråtende venner i stedet for å klage over sitt eget skjebne. Sokrates, det ble en av de mest symbolsk kraftige hendelsene i filosofihistorien fordi den demonstrerte hvor langt en sånn filosof må være villig til å gå i forsvar av sannhet og prinsipp. Hans venner tilbød å bestikke vaktene og lette hans flukt, noe som var relativt vanlig i Aten og sannsynligvis ville ha lyktes, men Sokrates nektet på grunnlag av at det ville være hykleri å bryte byens lover nå etter å ha tilbrakt livet med å argumentere for at vi må leve i samsvar med rasjonelle prinsipper og respektere legitime avtaler. Han argumenterte for at ved å velge å leve i Aten hele sitt liv og dra nytte av dens lover, hadde han implisitt avtalt å adlyde disse lovene selv når de gikk mot hans interesser, og at å flykte ville være å innrømme at hans handlinger var gale og forråde all hans filosofiske undervisning. Denne prinsipielle standpunktet selv i møte med urettferdig det er det som gjorde Sokrates ikke bare en intelligent filosof, men et moralsk forbilde av integritet som har inspirert utallige mennesker gjennom 2400 år. For moderne nordmenn som lever i et stabilt og fungerende demokrati med sterk rettsstat og beskyttede individuelle rettigheter, kan det være vanskelig å forestille seg å være i en posisjon hvor dine filosofiske overbevisninger kunne føre til døden. Men det underliggende prinsippet forblir relevant. Er du villig til å forsvare dine prinsipper når det å gjøre det har reelle kostnader, eller hevder du dem bare når det er praktisk og trygt? Når dine genuine overbevisninger kommer i konflikt med sosiale forventninger, gruppepress eller kortsiktig egeninteresse, har du mot til å forbli tro mot dem eller rasjonaliserer du raskt et kompromiss? Sokrates ville si at testen på om du virkelig tror på noe er om du er villig til å betale prisen for det, og at de fleste mennesker oppdager at de ikke virkelig tror på de fleste tingene de hevder å tro på når de konfronteres med denne testen. Sokrates' innvirkning på vestlig filosofi kan ikke overdrives. Hans mest berømte elev, Platon, skrev omfattende om ham og gjorde Sokrates til hovedpersonen i de fleste av sine filosofiske dialoger, og bevarte dermed den sokratiske metoden og den sokratiske læren for ettertiden selv om Sokrates selv aldri skrev noe. Aristoteles, som studerte med Platon, ble påvirket av Sokrates gjennom sin lærer, og sammen la disse tre mennene grunnlaget for vestlig filosofi. Den sokratiske vektleggingen av klare definisjoner, strengt rasjonelt argument, konstant selvundersøkelse og søken etter sannhet gjennom dialektisk spørsmål ble sentral ikke bare for filosofi, men for hele det vestlige intellektuelle foretagene inkludert vitenskap, jus og utdanning. Når du lærer å tenke kritisk, analysere argumenter og stille spørsmål ved antakelser på en norsk skole eller universitet, anvender du metoder som fundamentalt stammer fra Sokrates. Men det er også måter den sokratiske tilnærmingen motsier eller utfordrer aspekter av moderne norsk kultur og utdanning.
Det samtidige utdanningssystemet legger ofte vekt på informasjonsinnhenting og utvikling av praktiske ferdigheter, men bruker relativt lite tid på strenge filosofiske spørsmål om grunnleggende verdier, grunnleggende antakelser og sentrale konsepter som organiserer vår forståelse av verden. Studenter lærer mye om hvordan verden fungerer, men mindre om hvorfor vi skal verdsette visse ting fremfor andre eller hva som utgjør et godt levd liv. Det er fokus på kritisk tenkning, men ofte anvendt bare på faktiske påstander og andres argumenter, ikke vendt innover gjennom streng selvundersøkelse av studentens egne forutsetninger og motsetninger. Sokrates ville insistere på at genuin utdanning må begynne med anerkjennelse av egen uvitenhet og fortsette gjennom konstant spørsmål ikke bare om verden, men om seg selv. Den norske kulturen med konsensus og å unngå konflikt kan også bli belastet av den sokratiske metoden, som er iboende konfronterende i den forstand at den avslører uenighet og motsetning i stedet for å utjevne dem i harmoniens navn. Sokrates var ikke interessert i å få folk til å føle seg bra eller opprettholde overfladisk sosial fred. Han var interessert i sannhet, og denne jakten forstyrret ofte mennesker og skapte ubehag. For en kultur som verdsetter og ikke lager bølger og opprettholder jevne relasjoner, kan denne tilnærmingen virke unødvendig provoserende eller til og med uøflig. Men Sokrates ville argumentere for at harmoni basert på å unngå vanskelige spørsmål og ikke konfrontere inkonsekvenser er falsk og skjør harmoni, og at genuine relasjoner og et sunt samfunn må kunne tåle ærlig debatt og direkte uenighet uten å falle fra hverandre. Den sokratiske metoden har også kraftig anvendelse i profesjonelle, organisatoriske kontekster. Hvor mange forretningsbeslutninger er basert på uprøvde antakelser, gruppetenkning og gjentakelse av tradisjonelle praksiser uten virkelig å stille spørsmål ved om de gir mening. Hvor mange norske organisasjoner lider av hierarkier som fraråder spørsmål til overordnede eller bedriftsstrategier som aldri blir tilstrekkelig utfordret fordi ingen vil virke negative eller ikke være lagspillere? Å anvende sokratisk spørsmål i forretningsmøter, når noen foreslår en strategi eller beslutning, burde det være standard å spørre hvilke antakelser gjør vi her, hvilke bevis har vi for at dette vil fungere, hva er de sterkeste argumentene mot denne tilnærmingen, er vi konsistente med våre erklærte verdier og mål, og hva kunne bevise at vi tar feil. Denne typen strenge spørsmål fører til bedre beslutninger og forhindrer kostbare feil, men krever en organisasjonskultur som verdsetter sannhet fremfor komfort og resultater fremfor politikk. I personlige relasjoner også kan den sokratiske metoden utdype forbindelser ved å eliminere misforståelser og overflatiskhet. I stedet for å anta at du forstår hva din partner, venn eller familiemedlem mener når de sier noe, kan du stille klargjørende spørsmål som hva mener du nøyaktig med det, hvorfor tror du dette, hvordan ville det være annerledes hvis dette ikke var sant, er dine handlinger konsistente med denne troen. Dette nivået av spørsmål må gjøres med forsiktighet og god tro, ikke som et angrep, men som et genuint forsøk på å forstå og hjelpe den andre personen med å klargjøre sin egen tenkning, og når det gjøres riktig, kan det føre til mye dypere og mer meningsfulle samtaler enn den typen overfladiske utveksling som karakteriserer mye av moderne sosial interaksjon. Sokrates minner oss også om viktigheten av intellektuell ydmykhet i en tid med sosiale medier hvor alle konstant kringkaster meninger om alt til publikum på tusenvis. Hvor mange av dine innlegg på sosiale medier representerer genuin kunnskap versus bare meninger du har absorbert fra din politiske og demografiske boble? Når du deler en artikkel eller uttrykker harme over en sak, forstår du virkelig alle kompleksitetene som er involvert, eller signaliserer du bare stammetilhørighet? Sokrates var berømt for fritt å innrømme at han ikke hadde kunnskap om de fleste ting, og denne intellektuelle ydmykheten er sårt trengt i dagens digitale kultur hvor selvsikker sikkerhet om komplekse spørsmål blir belønnet med engasjement mens nyanse og innrømmelse av usikkerhet blir straffet med irrelevans. Den moderne praksisen med å konsultere eksperter for hvert spørsmål fortjener også sokratisk undersøkelse. Eksperter har helt klart verdifull kunnskap i sine spesifikke domener, men Sokrates ville minne deg på at ekspertise i et område ikke automatisk overføres til andre områder, og at selv eksperter må være i stand til å forklare og forsvare sine konklusjoner gjennom rasjonelt argument, ikke bare appellere til autoritet. I Norge, hvor det er høy respekt for utdanning og legitimasjon,
kan det være en tendens til ukritisk å akseptere det eksperter sier uten å undersøke de underliggende argumentene og bevisene. Men menneskelige eksperter er feilbarlige, har skjevheter og er ofte uenige med hverandre om viktige spørsmål, så du må utvikle evnen til å evaluere argumenter for deg selv i stedet for bare å sette ut din tenkning til myndigheter. Det sokratiske rådet om å kjenne deg selv, innskrevet i Apollo-tempelet i Delphi og adoptert av Sokrates som et sentralt prinsipp, er kanskje vanskeligere og viktigere enn det høres ut. De fleste mennesker tror de kjenner seg selv rimelig godt, men ved nærmere undersøkelse er det ofte enorme gap mellom selvbilde og virkelighet, mellom uttalte verdier og prioriteringer avslørt av handlinger, mellom historiene vi forteller om oss selv og sannhetene vi unngår å konfrontere. Genuin selvkunnskap krever brutal ærlighet om dine virkelige motivasjoner, dine svakheter, dine redslene, dine motsetninger og dine rasjonaliseringer. Det krever å være villig til å stille vanskelige spørsmål som hvorfor gjorde jeg egentlig dette? Hva er jeg redd for å innrømme om meg selv? Hvor er jeg hyklersk? Hvilke ubehagelige sannheter unngår jeg? Dette nivået av selvundersøkelse er smertefullt, men essensielt for reell vekst og autentisk liv. For nordmenn spesifikt, som lever i en kultur som verdsetter beskjedenhet og unngår selvpromotering, kan det være en tendens til å forveksle mangel på ytre prangene med genuin selvkunnskap. Men janteloven som fraråder å tro du er spesiell kan sameksistere med alle slags illusjoner og selvbedrag om hvem du virkelig er og hvorfor du gjør det du gjør. Sånn ydmykhet er ikke å nekte dine talenter eller late som du er mindre kapabel enn du er. Det er å se deg selv med klarhet, anerkjenne både styrker og svakheter uten å overdrive noen av dem. Sokrates ville være like kritisk til falsk beskjedenhet som skjuler mangel på selvkunnskap som han ville være til arroganse som overestimerer egne evner. Nå, etter alt vi har utforsket om Sokrates og hans filosofiske metode, er det avgjørende spørsmålet om du er villig til virkelig å anvende den i ditt eget liv, eller om du vil behandle den som nok et interessant stykke historisk kunnskap som du samler, men aldri bruker. Å anvende den sokratiske metoden genuint betyr å tentar novament kontinuer forplikte seg til regelmessig å undersøke dine egne overbevisninger, verdier og antakelser med samme nådeløshet som Sokrates anvendte på andre. Det betyr å være villig til å oppdage at du tok feil om ting du var sikker på at du visste. Det betyr å ha mot til å endre dine posisjoner når bedre argumenter presenteres. Det betyr å utvikle intellektuell ydmykhet som anerkjenner at genuin kunnskap er sjelden og vanskelig, mens uprøvde meninger er lette og rikelige. Det betyr å være i stand til å si jeg vet ikke mye oftere enn det sannsynligvis sier nå. Begynn i dag med å velge en overbevisning som du har sterk tiltro til å underlegge den streng sokratisk spørsmål. Skriv denne overbevisningen tidlig. Spør deg deretter selv hva betyr dette nøyaktig? Hvilke bevis har jeg for at det er sant? Hva er de sterkeste argumentene mot dette? Hvordan forholder denne overbevisningen seg til mine andre overbevisninger, og er det noen motsetninger? Hva ville implikasjonene være hvis jeg virkelig tok denne overbevisningen helt på alvor, og er mine handlinger konsistente med den? Hvis du gjør dette ærlig, vil du sannsynligvis oppdage at din overbevisning var mindre klar og velbegrunnet enn du trodde, og denne ydmykende oppdagelsen er nettopp utgangspunktet for å utvikle reell visdom i stedet for illusorisk sikkerhet. Og hvis du vil fortsette denne reisen av streng selvundersøkelse og utvikling av genuin visdom, hvis du vil utforske dypere hvordan antikk filosofi kan transformere din tenkning og ditt liv her i det moderne Norge, da må du abonnere på denne kanalen nå. Klikk på abonneringsknappen umiddelbart, aktiver varslene fordi jeg kommer til å fortsette å bringe praktisk filosofi som utfordrer dine komfortable antakelser og tvinger deg til å tenke dypere enn sosiale mediers algoritmiske kultur noen gang ville tillate. Ikke la dette øyeblikket av klarhet fordampe. Transforme denne innsikten til kontinuerlig praksis av selvundersøkelse og strengt spørsmål. Abonner, bli med i dette fellesskapet av mennesker som er forpliktet til å undersøke sine liv fordi, som Sokrates sa, det uprøvde livet er ikke verdt å leve. Sokrates tilbyr ikke lette svar eller betryggende komfort. Han tilbyr den eneste genuine veien til visdom, motet til å stille spørsmål ved alt inkludert spesielt deg selv. Spørsmålet er om du har dette motet eller om du foretrekker å forbli i den komfortable hulen av uprøvde meninger.